Hvor gammelt bryggeriet, inspektør Veierød? Det nå 92 år. Det var i 1856 interessentskapet Tønsberg Bryggeri, som det den gang het, ble etablert. Den første tiden ble det drevet utelukkende med ølbrygging, men senere tok den også opp produksjonen av mineralvann. Saftfabrikken, Senokfabrikken og konservfabrikken er av nyere dato. Det omkring 15 år siden disponent T.O.V. Holmsen gjorde den første spede start til disse fabrikkene. Driver dere ikke med hurtigfrysing også? Jo, foruten vårt hurtigfrysanlegg her, har vi et spesialanlegg for rensing, nedkjøling og hurtigfrysing av Svogsberg på Hedemarken. Anlegget ligger i Elverum. Kan vi få kikke litt på fabrikkene her? Ja, så gjerne. Vi går videre gjennom produksjonssalen. Det et yrende liv her. Det jo midt i grønnsakssesongen. Alle travelt med opptatt med rensemaskiner og sorteringsbånd og alt det andre som finnes her. Bokser blir fylt og passerer i rad og rekke på transportbåndene til falsemaskiner som lukker boksene. Og så bærer av sted inn i noe så fint som heter autoklavrommet. Der blir varene hermetisert. Innenfor produksjonshallen er en mektig lagerhall. Og hit er vi kommet nå. Her står det store, tårnhøye stabler av blanke bokser. Hvorfor står disse stablene her, inspektør Veierød? Jo, det slik at de står her til kontrollprøve. Vi sender en boks inn til en holdbarhetsprøve på laboratoriet. Den tas av hver dags produksjon og plasseres i en termostat eller et varmeskap, om de vil. Her står denne prøven i 10 dager i en temperatur av pluss 37 grader Celsius, som en gunstigste temperatur for utvikling av bakterier. Og finner laboratoriet ved sin kontroll at varen har bestått prøven, blir det parti den tilhører etikettert og pakket i kasser. Går det an å spørre hva slags grønnsaker dere legger ned her? Det først og fremst erter. For denne produksjonen har vi 2 meget moderne anlegg. Dessuten legger vi ned forskjellige sorter bønner, kål, rødbeter, agurker, pickles og løk. Blir alt hermetisert? Nei. En del grønnsaker blir saltet i butter og tønner, men slik som for eksempel pickles og agurker legges på glass i lake. Vi har også noen år drevet med hurtigfrysing av grønnsaker, særlig erter og blomkål, og vi har oppnådd glimrende resultater med denne konserveringsmetoden. Ja, nå har vi vært omkring i en del av avdelingene, både under og over jorda. Og det var godt vi hadde følge, ellers hadde vi sikkert gått oss vill her inne i fabrikken. I øyeblikket står vi inne i konservefabrikkens produksjonshall ved en lang rekke store, blanke, putrende gryter. Hver gryte blir passet av en dame. Og frøken Åse Rud, som vi har ved siden av oss her, rører av og til i sin gryte med en lang stang. Det dufter deilig her, frøken Rud. Hva er det for noe fint de koker? I dag er det blåbærsyltetøy. I dag, sa de? Ja, enkelte andre ganger har vi andre bær og frukter og marmelader. For eksempel eplemarmelade, da. Hvor stor er den gryten de holder på å koke nå? Den 150 liters. Og andre gryter kan være? 170 og 200 liters, da. Jeg kan ikke se hva de koker med. Det med dampkokning her. Det så at det er 2 vegger i gryten. Og mellom disse vegger kommer da stimen gjennom rør som vi skrur på noen kraner. Jeg spekulerer på hvor lang tid det tar å koke en sånn gryte. Det en 40 minutters tid. Er det de som bestemmer når syltetøyet er ferdig? Nei, det laboratoriet som bestemmer det. Og hvordan foregår så de? Det slik at vi tar noen prøver og går dit inn med, så de tar tørrstoffen av de. Med andre ord, jo mer moden en frukt dess kortere koketid? Ja, det riktig. Og denne gryten her? Ja, den kokte i 30 minutter.